Ok, da vil jeg ønske alle velkommen til dette første fysiske Europaseminaret på veldig lenge. Veldig hyggelig å se folk i salen, men vi har også en del seere på streaming, så det er også hyggelig. For vi har bare lov til å være maks 35 her, så derfor er det liksom begrenset antall. Nå er vi kanskje ikke det engang, men vi er en del, og det er mange som ser på oss også digitalt. På dette seminaret da, så ønsker vi å sette fokus på EUs Green Deal og konsekvenser for Norge. Og for å si litt om temaet først, så EUs Green Deal, som dere sikkert vet, er en veldig omfattende og ambisiøs plan. Og målet er å gjøre EU klimanøytral innen 2050 og kutte 55% av utslippene innen 2030. Og det er først og fremst en klimastrategi for å nå målene i Parisavtalen. Men det er også en økonomisk vekststrategi for å sikre både sosialt rettferdig og bærekraftig vekst. Og regioner og arbeidstakere som da blir særlig berørt av endringsprosessene skal for eksempel få ekstra støtte gjennom et fond for rettferdig omstilling. Men sist og ikke minst så er det også en sentral del av EUs utenrikspolitikk, fordi det ytterligere fremmer EU som en pådriver i global klimapolitikk. Og et aspekt ved dette med EU er EU som global standardsetter. Med dette så mener man at EU vil ved å ha strenge miljøkrav for produksjon av produkter som skal selges i EU, vil også stimulere til en raskere grønt skifte utenfor EU. Og men tanken er også at det skal påvirke bistandspolitikken, og at bistandspolitikken skal få en grønnere profil. Og det er ingen tvil om at dette her er en omfattende og ambisiøs plan som forventer å definere EUs sentrale prioriteringer i årene fremover. Og denne planen skal gjennomføres gjennom lover, reguleringer og en blanding av offentlige og private investeringer. Og det er også sånn at alle sektorer berøres. Og for Norge, som er så tett koblet til EU gjennom EØS-avtalen og en rekke andre avtaler, herunder også klimaavtalen som definerer rammene for norsk klimapolitikk frem mot 2030, så vil det at EU endrer sine mål og sine virkemidler få store konsekvenser. Og vil muligens også tvinge frem et raskere grønt skifte også her. Og i en ny NUPI-rapport, som ikke finnes egentlig i bare dette eksemplaret i papir, men dere finner den på nett og kan lese den eller laste den ned der, så er det flere av våre forskere prøver da å gi svar på hvilke konsekvenser vi kan vente oss. Og på dette Europaseminaret så ønsker vi å presentere noen av de konklusjonene som trekkes i denne rapporten. Og det er flere forskere som har bidratt til å skrive rapporten, men NUPIs forskningsdirektør Ole Jakob Senning har ledet arbeidet med denne rapporten og vil også presentere konklusjonene. Vi har også vært så heldige å få to til å kommentere på denne rapporten. Først Kjetil Elsebutangen, som er spesialrådgiver i UD og koordinator for Norges arbeid med Green Deal. Og dernest Katrin Barnet, som er førsteamanuensis ved det juridiske fakultet ved Universitetet i Oslo, og har energirett og miljørett og EU-EØS som rett som forskningsfelt, og har arbeidet mye med disse spørsmålene. Etter kommentarene så vil vi ha en paneldiskusjon, og da åpner vi også for spørsmål både fra salen og fra de som følger digitalt eventuelt. Men først så vil jeg gi ordet til Ole Jakob. Vær så god. Tusen takk, Pernille. For de som har kommet hit, det er lenge siden man har hatt seminar på denne måten. Tusen takk. Ikke minst takk til Utenriksdepartementet ved Kjetil Elsebutangen og kolleger som har finansiert arbeidet med rapporten. Dette er jo, som dere vet, et ganske stort og komplisert tema. Vi var da et halvt fotballag som jobbet med denne rapporten i våres. Og det er ikke tilfeldig at vi var så mange. Og det tror jeg på mange måter illustrerer hvor vanskelig dette er. Fordi de av oss som jobber med rapporten har veldig forskjellig type kompetanse på EU-EØS, på klima og energi, på klimaforhandlinger,
og på norsk utenrikspolitikk. Jeg skal prøve å si litt om hva EUs grønne giv er. Det er det mange her i rommet som også vet mye om. Si litt om koblingen mellom, altså hvordan EUs grønne giv blir relevant for og viktig for Norge. Hva slags konsekvenser det kan få, og hva det betyr for europapolitikken. Dette er da EUs egen illustrasjon for hva Green Deal er. Som dere kan se her, så innebærer det veldig, veldig mye, som først og fremst handler da om å øke klimaambisjonene til EU. Men man kan lese ut av de andre aspektene her, for eksempel mobilisere industri for en grønn og sirkulær økonomi. Dette er både en klimastrategi og en økonomisk vekststrategi. Den andre delen er vel så viktig som den første. Man leser den, diskuterer den ofte i et klimaperspektiv, men dette er vel så mye en vekststrategi for EU. Og det betyr selvfølgelig, som om ikke det allerede var klart for alle, at klimapolitikk er ikke en egen sektor, en egen sfære. Det er integrert i alle sektorer. En av de veldig viktige aspektene ved EUs grønne giv er jo at selvfølgelig vil dette føre til fordelinger av byrder og goder. Så det som står nederst her, leave no one behind, rettferdig omstilling, er en veldig viktig del av dette, hvor man skal bruke EU-midler til selvfølgelig å beskytte og hjelpe sektorer som treffes mye hardere enn andre, altså regioner i EU. Så jeg tror hovedpoenget er at dette er sektorovergripende. Det handler om mye, mye mer enn klimapolitikk og energipolitikk som sådan. I 14. juli, tror jeg det var, kan jeg stemme, Kjetil? Ja, 14. juli, så la EU frem sin såkalte Fit for 55. 55 refererer da til utslippsmålet. Dette er bare for å illustrere hva dette innebærer. Alt dette nå er ute på høring. Det er revisjon av EUs kvotesystem. Det er revisjon av forordning som handler om utslipp og arealer og skogbruk. Det er revisjon av mitt nye favorittord, innsatsfordelingsforordningen i ikke-kvotepliktig sektor. Det er revisjon av direktivet om infrastruktur for alternativ drivstoff. Det er også av fornybardirektivet, energieffektiviseringsdirektivet. Så det er dette er hele lovpakka som kommer nå, altså 12 lovforslag. Alle disse, og det er et sentralt poeng i rapporten, alle disse vil på ulikt vis treffe Norge via EØS-avtalen. EUs kvotesystem er den viktigste delen av, altså den rene klimadelen av det, som handler om å redusere utslipp. Det er også del av EUs grønne giv. Det innebærer først og fremst er at det er en skjerpet utslippskrav, altså ambisjonsnivå øker i hvor mye man skal redusere utslipp, og to, man utvider antallet sektorer som er inkludert i det, og for Norges del så er jo selvfølgelig skipsfart en viktig næring. Så det er ikke særlig tvil om at ikke bare blir lovverket her relevant for Norge, det er også relevant for Norge på sektorer som er veldig viktige i norsk industri og næringsliv. Karbongrenseskatt, som ofte forkortes CBAM på engelsk, er jo en het potet, særlig internasjonalt, fordi den er internt koblet til kvotesystemet, fordi
Når prisen på utslipp går opp i EUs kvotesystem, så man redd for karbonlekkasje. Altså at europeisk industri blir utkonkurrert fra land som produserer det samme uten den samme prisingen av CO2-utslipp. Den er tenkt først å begynne med noen sektorer, og så er det ideen at man skal utvide dette etter hvert. Internasjonalt så er jo dette en betent sak fordi det reiser spørsmål om relasjonen mellom EU på den ene siden og for eksempel USA, Kina og andre, altså handelspartnere. Og om dette vil da skape en ny omdreining i handelskrig. For Norges del så vil ikke dette være særlig annerledes enn det vil være for EU-land, men vi har jo sannsynligvis, de av dere som følger dette, har sett at norsk industri er veldig skeptisk. Det handler kanskje mer om at de vet hva de har i dag, og de vet ikke hvordan dette vil se ut. Det man i hvert fall kan si er at med dette så er det økt usikkerhet hvordan dette vil se ut i fremtiden, som er en av hovedfunnene også i rapporten. At den regulatoriske usikkerheten øker både for i og for seg Norge som stat via EØS-avtalen, men også og særlig for norsk næringsliv. Så oppsummert så kan vi si at EUs grønne giv, den er veldig ambisiøs. Den endrer rett og slett hva er det EU er, og hva er det EU skal forsøke å bli i de neste årene og tiårene. Klimastrategi og vekststrategi. Det er mange som også kobler grønn giv til denne ideen om strategisk autonomi, og det gir mening fordi man vil etablere en uavhengig energibase for økonomien, være mindre avhengig av Russland, og i og for seg også Norge og andre, for energi. Men det å si at EUs grønne giv er direkte koblet til denne ideen om strategisk autonomi, som vel så mye handler om sikkerhetspolitikken, det blir kanskje å trekke det bittelitt for langt. Men det som er helt klart, er at det endrer målene til EU. Og som jeg var inne på, det er særdeles omfattende. Det er ikke bare de pakkene som ble rullet ut nå for under Fit for 55. Det er en hel serie av sektorovergripende tiltak. Det man rett og slett gjør er å se for seg alle EUs regler på ulike felt, og så skal alle de gjennomgås for å være i tråd med ambisjonen i EUs grønne giv. Så det betyr både volumet og de tekniske kompliserte aspektene ved dette er veldig omfattende. Her er en, jeg vet ikke, klarer dere å lese dette i det hele tatt? Ja, sånn, ja. Dette er bare for å gi et lite bilde av alle de ting, noen av disse tingene som har skjedd. Altså, EUs grønne giv ble jo da lansert i januar 2019. Og vi er, dette var da det som kom i juli. Og så ventes det da revisjon av en hel serie nye direktiver senere i høst. Revisjon av EUs tredje energipakke. Den nevnte jeg ikke, men taksonomien er jo noe som man har blitt vant til å snakke om på norsk allerede, hvor norsk næringsliv har begynt å inkorporere denne taksonomien, som rett og slett er en sortering av brun og grønn virksomhet. Og allerede så sier jo aktørene i næringslivet at kapitalprisen er billigere for grønne ting enn for brune ting. Så sånn den endringen har skjedd veldig mye fortere enn jeg tror veldig mange markedsaktører først så for seg. Og så er det flere ting som kommer. CBAM, altså karbongrenseskatt, er da tenkt da fra januar 2023. Mye av dette kan jo endres fordi det er avhengig av medlemslanders forhandlinger basert på forslagene fra kommisjonen. Men litt av grunnen til at
vi tar opp denne, er et poeng jeg skal komme til senere, som er timingen på når Norge kan tenkes å ha størst innflytelse. Merk dere nå, ikke sant? Vi er nå her. Alt dette har skjedd. Men før jeg kommer dit, dette er en veldig skjematisk forsøk på å si hva er koblingen mellom EUs grønne giv på den ene siden og Norge på den andre siden. Hovedsaken selvfølgelig der er EØS-avtalen. Og da kan man gå og se på den øverste her, hvor Norge og EU er enige om at her er det EØS-relevans. Det betyr at dette skal tas inn i norsk lov. Da er det veldig lite handlingsrom, men det er høy grad av sikkerhet. Da vet vi hva vi har å forholde oss til. Den som er mer vanskelig og politisk betent, det er jo EU og Norge er uenige om dette er EØS-relevant. Der kunne man hatt en underkategori hvor det er ikke særlig tvil om at det er EØS-relevant, men det er politisk uenighet internt i Norge om hvordan man skal forholde seg til dette. Så norsk europapolitikk, som har vært vårt hovedfokus her, og norsk innenrikspolitikk, de er det veldig, veldig vanskelig å skille fra hverandre. Energiskattedirektivet, det er ikke del av EØS, men energiskattedirektivet vil få påvirkning på regler sannsynligvis om statsstøtte, og det kan det hende at vår jurist Catherine kan si noe om. Men statsstøttereglementet selvfølgelig er veldig viktig for Norge, så den usikkerheten, det vet vi, eller i hvert fall ikke jeg, nok om, men det er en av de tingene som er viktig. Nå har jeg tatt for meg det som handler om det regulatoriske, men det er klart det man ikke klarer å på en måte spesifisere særlig, det er norsk omdømme. Nå er det ikke slik at EUs grønne giv negativt påvirker Norges omdømme som sådan. Og grønn giv gir masse muligheter for en god klima- og energipolitikk i Norge. Men som jeg skal komme tilbake til, så er det visse sider av EUs grønne giv og hvordan målbildet endres, som også gjør det litt vanskelig for Norge. All den tid i Norge så har vi hatt energipolitikken her og klimapolitikken der. Mens EU nå samler det. Da blir det vanskelig for Norge å gjøre det samme som vi har gjort. Denne kjenner dere sikkert, for det er fra en NOU fra 10 år siden eller sånn, men den er jo ment å illustrere at det er et stort skip som går foran, og Norge henger på via EØS-avtalen, og kanalene for påvirkning er begrenset. Ok, noen observasjoner avslutningsvis. Det er økt regulatorisk usikkerhet. Og sannsynligvis så vil det være noen ting i alle disse nye reglene som kommer, som vil være krevende for Norge. Både fordi Norge er en olje- og gasseksportør, men også fordi EØS-avtalen er politisk betent i Norge. Allianse med naboland, jeg bare sier litt om det, som ikke da er en direkte konsekvens av grønn giv, men som er en konsekvens der allikevel, og det er at Norge har selvfølgelig forsøkt å påvirke forslag til ulike klassifiseringer, for eksempel knyttet til eller beskrivelsen av gass som en langsiktig løsning eller en overgangsløsning. Danmark og en del andre av EUs medlemsland sendte brev til kommisjonen i fjor eller i år, hvor de kritiserte den type adferd fra Norge og andre. Norge ble ikke nevnt med navn, men det var helt tydelig at det var poenget, at de likte ikke den type påvirkning. Og
Forrige uke, jeg vet ikke om dere så det, i informasjonen i Danmark, hadde på lederplass skrevet på norsk. Norge med 12 000 milliarder på bok. Hvis ikke dere kan gjøre noe med klimautfordringene, så kan ingen det. Så det er visse endringer i Norges forhold til naboland når klima rykker opp i politikkens elitedivisjon, som endrer seg. Og det er kanskje litt vanskelig i europapolitikken all den tid Norge har hatt gode relasjoner med særlig Sverige og Danmark, våre naboer, i EU og Europasamarbeidet. Og selvfølgelig EØS-avtalens stilling i Norge. Og så, hvis vi da fokuserer litt mer på hjemmebane, EUs grønne giv, den er sektorovergripende. Altså Timmermans, som har ansvar for dette i kommisjonen, har en eksplisitt mandat for at dette skal være sektorovergripende, mens norsk forvaltning, som vi vet, er basert på sektorprinsippet. Det skaper et koordineringsproblem. Og det er alltid koordineringsproblemer i alle organisasjoner, men her får vi et koordineringsproblem hvor vi har et tidsvindu, Norge har et tidsvindu for påvirkning, fordi muligheten til å påvirke de nye reglene i EU er størst tidlig i prosessen. Via ekspertgrupper og underliggende etater. Det betyr at det påvirkningstoget, det går nå, og andre vet mer om i hvor stor grad Norge er på det toget. Men da er det ekstra viktig selvfølgelig med koordinering på tvers av sektorer og mellom politisk ledelse og underliggende etater. Og vi peker på eller reflekterer rundt at både koordineringen på tvers på grunn av sektorprinsippet og styringen politisk innenfor hver sektor er kanskje ikke på det nivå den burde være gitt betydningen av disse reglene og forsøk på å påvirke. Og som jeg nevnte, som er et overordnet poeng, integrering av energi- og klimapolitikk i EU setter nok Norge i en litt vanskeligere politisk situasjon, fordi vi har levd så godt med å holde disse to adskilt. Da tror jeg har snakket lenge nok. Takk for meg. Både for rapport og for initiativet til dagens seminar. Altså grunnen til at UD bestilte en rapport om dette temaet fra NUPI er jo fordi vi mener det er behov for mer utredning, flere analyser, egentlig mer offentlig debatt om dette temaet, så jeg håper ikke dette blir det siste, men starten i en lang rekke. Med det utgangspunkt selvfølgelig at vi her står overfor det man kan kalle verdens mest ambisiøse forsøk på grønn omstilling. Rett og slett. Og som du nevnte, med avgjørende betydning for Norge, ja, på grunn av EØS-avtalen, men også klimaavtalen, som jo går lengre enn det vi egentlig er forpliktet i henhold til EØS-avtalen, men som binder oss så tett til klimasamarbeid og regelverket. Og selvfølgelig det siste faktum, nemlig at EU er vårt viktigste marked. Så alle endringer i produksjon, i forbruk, i økonomien i bredt, har så stor betydning både for oss og for norsk næringsliv. Så i lys av det så kan man si at Europas grønne giv er den viktigste drivkraften for grønn omstilling i Norge. Og så nevnte du omfang, Ole Jakob, og det er jeg helt enig i, det er et veldig relevant stikkord, og tempo i tillegg. Selvfølgelig aktualisert gjennom Fit for 55, veldig stor bredde i hva det favner. Tempo, altså det er utviklet under et voldsomt tidspress. Det går gjetord om de stakkars byråkratene i kommisjonen som har hatt ekstremt lange arbeidsdager for å da ferdigstille forslagene i henhold til den tidsplanen som var så ambisiøs som ble lagt opp. Og det ble lagt frem 14. juli. Det er nå til behandling i parlamentet og i rådet. Og det er også til behandling her hjemme. Så det er jo nå sendt ut på offentlig høring, og de høringssvarene som nå kommer ut, eller kommer inn til departementene, de vil jo da bli brukt i løpet av høsten til å utvikle
posisjoner. Så det man egentlig gjør nå, er jo å lage et grunnlag for en ny regjering til å komme inn og kunne ta stilling til både enkeltforslag i Fit for 55, men også helheten. Hvordan henger det sammen? Og denne pakken er i grovt sett fordelt mellom fire fagansvarlige departementer. Klima- og Miljødepartementet sitter på rammeverket, eller på de tre hovedpilarene i klimaregelverket. Det er jo kvotesystemet ETS, det er innsatsfordelingen, og så er det jord- og arealbruk. Og så i tillegg så har de til vurdering dette forslaget knyttet til drivstoff i skip. Så har vi samferdsel. De sitter jo da på dette med infrastruktur for alternative drivstoff, som er egentlig elbilladere i stor grad langs veinettet. De ser på CO2-krav, altså utslippskrav til biler og varebiler, og til bærekraftig drivstoff i luftfarten. Olje- og energidepartementet har dette på fornybar energi og energieffektivisering, også da finans til slutt, som sitter på denne godbiten CBAM. CO2-grensejusteringsmekanismen, og i tillegg energiskattedirektivet. Og så i tillegg til det så har du da et forslag i Fit for 55 som er dette sosiale klimafondet, som jo egentlig går til mye av kjernen, du var inne på det, ikke sant? Spørsmålet om en rettferdig fordeling av kostnadene ved omstilling. Der er nok vurderingen foreløpig at det neppe er EØS-relevant, men det er jo ikke noe mindre aktuelt politisk i Norge. Det ser vi jo hver eneste dag i den politiske debatten, debatt om hvordan dette skal fordeles. Og så er det selvfølgelig sånn at flere av disse departementene, lovforslagene, de berører jo flere departementer samtidig. Og CBAM er et veldig godt eksempel, fordi selv om Finansdepartementet har lead her, så berører det Klima- og Miljødepartementet, fordi det er koblinger til kvotesystemet. Det berører Nærings- og Fiskeridepartementet, fordi det har potensielt store konsekvenser for norsk industri, i form av at man på sikt skal fase ut frikvoter, eller gratiskvoter og CO2-kompensasjon. Og det berører Utenriksdepartementet på grunn av konsekvenser i handelspolitikken, og det vi har av forpliktelser i henhold til WTO-regelverket, altså Verdens handelsorganisasjon. Så det er bare ett eksempel på hvordan den grønne given treffer oss på tvers av fagområder og sektorer, og det er jo en av de tingene som dere også peker på. Det var en gjennomgang i regjeringen i januar i år som viste at 15 av 19 statsråder var berørt av den grønne given på sine konstitusjonelle ansvarsområder. Og i tillegg til det så er selvfølgelig statsministeren kraftig berørt. Så det sier noe om bredden i dette. Så er det slik at innad i regjeringen så koordinerer utenriksministeren arbeidet med å utvikle norske posisjoner. Og det har blitt gjort med utgangspunkt i at det er en sterk utenriks- og europapolitisk dimensjon i den grønne given. Og at utenriksministeren har et overordnet ansvar for EØS-samarbeidet og for å sikre en helhetlig europapolitikk der ulike hensyn veies opp mot hverandre. Og selvfølgelig da dette behovet for horisontal samordning, som jo springer ut av det faktum at det er så mange som er berørt. Men så er det et viktig poeng, og det er at den samordningen er jo ikke ment å erstatte fagdepartementenes ansvar. Det er der spisskompetansen på veldig mange av områdene sitter. Og jeg kan legge til, siden på en måte det har vært litt debatt om det i forkant av dette seminaret, at det er jo ikke... Jeg tror ikke det er sektorindelingen i norsk forvaltning som gjør Norge til et annerledes land. Altså, EU-landene er også inndelt etter sektorprinsippet, og på langt på vei så gjenfinner du det samme i EU selv, med generaldirektorater som kan sammenlignes med norske fagdepartementer. Så selv om det er helt riktig at den grønne given er sektorovergripende, og at den stiller nye krav til koordinering og samarbeid på tvers, som er stort fordi omfanget er så stort, så tror jeg egentlig at det er ikke først og fremst arbeidsmetoden til kommisjonen som er det banebrytende med den grønne given, men det er den politiske viljen til å faktisk foreslå på den ene siden og dernest gjennomføre store omstillinger. Og den som jo først og fremst har på en måte vært ansiktet uttatt for den viljen, det er jo Timmermans, som har klart både med sterkt engasjement og stor overbevisning å binde disse ulike elementene sammen. Og det er jo også et strategisk grep. Ved å binde disse tingene sammen, så
hever man også terskelen for å plukke fra hverandre enkeltbiter og stoppe det som kan være mer krevende. Vi hører det på den måten Timmermans argumenterer i EU-parlamentet for Fit for 55, hvor han sier at vel, her er kommisjonens forslag. Dette er den pakken som samlet skal bringe oss til 2030-målet. Vi kan godt være med på å diskutere alternative forslag, men man kan ikke bare plukke ut noen ting uten å sette inn noe annet som hjelper oss til å nå målet. For faktisk i henhold til da klimaloven så er det en juridisk forpliktelse for oss til å nå det målet. Så det er jo et grep da for å binde dette sammen. Så er det et annet punkt, og jeg er veldig klar over Ole Jakob og Nupi, at ikke sant, en rapport i dette formatet må ta noen valg, ganske sterke valg når det gjelder avgrensning. Men jeg synes det er vanskelig å liksom, kommentere noe om dette uten å si også muligheter for norsk næringsliv. Ja, og det er ikke for å snakke seg bort fra at det kan være utfordringer knyttet til regelverk og så videre, men det er helt reelt at norske bedrifter sitter på kompetanse, ekspertise, kunnskap, produkter og løsninger som kan være viktige å gjennomføre det grønne skiftet i Europa. Og det vi også hører er jo at det er jo det EU både anerkjenner og etterspør fra Norge. Da vi i vår utarbeidet dagsorden sammen med EU-kommisjonen for ja, det vi kalte for et klyngemøte, i hvert fall et bredt anlagt møte mellom flere norske statsråder og flere EU-kommissærer som var dedikert til den grønne given, så var det jo det vi fikk tilbake i arbeidet med dagsorden fra kommisjonen. Vi vil høre fra Norge hva slags løsninger har dere å tilby når det gjelder havvind, når det gjelder grønn skipsfart, når det gjelder karbonfangst og lagring, hydrogen, batterier og så videre. I tillegg til hvordan kan vi sammen styrke samarbeidet internasjonalt, altså i de internasjonale klimaforhandlingene, og på det som går på biologisk mangfold. Det var det kommisjonen var interessert i. Så la oss huske på det. Og det minner oss jo også på at i tillegg til at den grønne given er en vekststrategi, er delvis, eller langt på vei svaret på 2030-agendaen, er klimaforpliktelsen i Parisavtalen, så er det også en plattform for klimadiplomati. EUs klimadiplomati på globalt plan. Og der må vi, tror jeg, si at EU har gått langt i å gi et bidrag til å sette klima og grønn omstilling enda høyere på den internasjonale dagsordenen. De har ikke vært alene om det. Presidentskiftet i USA har hatt betydning. Vi har fått nye klimamål fra andre land. Ikke minst det som skjer i næringsliv og finanssektoren har trukket i den retningen. Men EUs bidrag har vært substansielt. Og det vi ser da, det er at den utviklingen fører med seg etableringen av nye strategiske partnerskap, nye grupper, nye arenaer hvor Norge ønsker å være til stede. Og inngangsbilletten til de arenaene, det er at du har noe å bidra med. At du kan komme til det bordet med troverdighet, at du kan noe andre har behov for, om det er kunnskap om sammenheng mellom klima og sikkerhet, om det er bevaring av regnskog, om det er innovativ klimafinansiering eller teknologi eller de andre tingene vi har nevnt. Men vi må regne med at den inngangsbilletten blir viktigere og viktigere for Norge, fordi rett og slett vi skal være der for å ivareta norske interesser. Og det tenker jeg er en utfordring som i høyeste grad går til den tjenesten jeg representerer, altså utenrikstjenesten, at utenrikstjenesten i mye større grad enn før må både kunne mer om og jobbe mer med klima, grønn omstilling og teknologi. Så det blir en viktig oppgave for oss fremover. Passe på at vi har den kompetansen til at vi kan ivareta de oppgavene. Ja. Nå går tiden fort. Det er sikkert en del andre ting vi kunne tatt, men vi har jo en anledning etterpå, så jeg tror kanskje jeg stopper der nå. Tusen takk. Veldig interessant. Vi kommer tilbake for anledning til å diskutere flere av disse tingene etterpå. Da gir jeg ordet til deg, Katrin. Ja, vær så god. Takk. Hei, og takk for invitasjonen. Først vil jeg gratulere Nupi med en god og interessant rapport som kommer på absolutt riktig tidspunkt. Vi trenger mer diskusjon om det, og det er en fin anledning i dag.
Rapporten fokuserer på implikasjonene av European Green Deal for norsk europapolitikk. Og med europapolitikk mener dere i hovedsak Norges avtaler og relasjoner med EU og andre europeiske land. Så det er et viktig utgangspunkt for å diskutere rapporten. Og European Green Deal, den kommer til å ha mange konsekvenser for Norge. Norge som land, norske bedrifter, norske borgere, norske bilaterale og internasjonale avtaler, samarbeid. Så dette er virkelig, som sagt, omfattende. Jeg tror det er stikkord som vi har brukt mest så langt i dag. I det følgende vil jeg drøfte fire punkter. Først om European Green Deal som både en klima- og industristrategi. European Green Deal som setter nye rammevilkår for EU-land, men også Norge, særlig innenfor klima- og energipolitikk. Tre utfordringer og muligheter for norsk forvaltning og EØS-avtalen, og så fire til slutt veien videre, og en liten refleksjon om styringsmekanismer i dette spillet. Så først. Det er veldig, veldig riktig å understreke, som rapporten gjør, at EU Green Deal er en klimastrategi, men også en industristrategi. Og de assosierer også andre stikkord som digital twin, green and digital transition, og det kommer nye initiativer i løpet av året på digitalisering. Så dette er en del av pakken. Vi har hatt Fit for 55 som første viktig brikke, og det er andre ting som gjenspeiler en større omstilling i samfunnet og i industrien. Derfor er det viktig å sette særlig den Fit for 55-pakken som ble redegjort for i den større strategien rundt det. Det samme med strategisk autonomi, jeg tror vi det strekker det litt langt for å snakke om det, selv om selvfølgelig er det viktig, men man kan ikke dekke alt i en strategi. Det er en del av puslespillet. Et underliggende spørsmål er om Norges industri- og grønn vekststrategi stemmer 100% med EU-strategi. Og dette er en del av den kartleggingen som myndighetene må gjøre. Og dere skriver blant annet at hvordan Norge best mulig utnyter regulatoriske muligheter og markeder som EU Green Deal vedtrykkelig vil kunne skape på sikt. Ja, dette er et viktig punkt. Og så har vi fått en første bit i den diskusjonen som den nye regjeringen kommer sikkert til å følge opp når det gjelder, ja, stemmer disse EU-ambisjoner med norske ambisjoner. Punkt 2. European Green Deal setter nye rammevilkår for EU-land selvfølgelig, men også for Norge. Og Green Deal innebærer at EU integrerer energi- og klimapolitikk sammen. Ja, men dette har jo så skjedd før, så dette er en forlengelse av integrasjon av klima- og energipolitikk. Vi har energiunionen allerede, som også dekker veldig mange av de fem pilarene. Så det er en fortsettelse. Så jeg ser det som brytningspunkt er kanskje i tempo og volymet. Men trenden har vært der allerede siden 2009 med klima- og energipakke med 2020-målene. Og 2030-pakken også. Og alle de rettsaktene, både kvotesystemet, innsatsfordelings, vedtak og forordning, fornybardirektivet, karbonfangst- og lagringsdirektivet, energieffektiviseringsdirektivet, dette var allerede på plass siden forslaget i 2009. Og så har vi, og jeg er Rudis, rettsprinsipper som gjenspeiler den integrasjonen, og blant annet integrasjonsprinsippet av miljøhensyn. Så dette er noe som ligger til grunn. Samtidig, det vi ser i den siste pakken, Fit for 55, det er at vi har her for første gang en pakke som setter klimafokus på tvers av DG-ene. Og det også på hvilket måte de andre DG-ene har jobbet. De begrenset seg til å utarbeide, revidere rettsaktene, så kommer vi forslag til revidering, som skulle gjenspeile økt ambisjon. Og blant annet den nye EUs klimalov, the law of the laws.
Fordi dette er også sentralt utgangspunkt. Vi har en ny EU-klimalov, en forordning, som setter nye ambisjoner. Så da er fokus om hvordan å tilrettelegge for disse nye klimamålene. Og jeg er helt enig i at mainstreaming, det er også et stikkord jeg la merke til. Det er som trender i EU-politikk. Og før var det mye mer streamlining, hvis dere husker det. Vi fant overalt i dokumentene. Nå er det mainstreaming. For eksempel i fornybardirektivet, forslag til revidering, er det mainstreaming renewable energy in buildings, mainstreaming renewable energy i industry. Ja, så det er et nytt stikkord, men utover spøkket, det er også viktig fordi det viser at fokuset er der. Fokuset er å tilrettelegge for økt klimaambisjon innenfor regelverket. Jeg vil si at European Green Deal representerer også et nytt steg i integrasjon av ulike hensyn på tvers av regelverk. Og selv om hovedfokus, i hvert fall i Fit for 55, er klima, tror jeg også at European Green Deal tar andre sentrale hensyn i betraktning, og blant annet biomangfold, industri, digitalisering. Og derfor må vi tørre å snakke ikke bare om klima- og energiomlegging, men også om økologisk omlegging. Kommisjonen har kommet med flere meddelelser hvor de har satt blant annet resiliens i fokus. Og dette henger sammen med klimatilpassning, med hvordan vi bruker våre naturressurser, hvordan vi planlegger arealer. Alt dette henger sammen. Og at den krevende jobben, det er at alt dette koordineres. Så det er også det andre som jeg ser som innovativt i European Green Deal, det er å tørre å ta den diskusjonen, som jeg ikke har sett så lenge i Norge, og det tror jeg er en anledning gjennom European Green Deal å ta det opp. Så spørsmålet blir der, tenker Norge sin energi, klimastrategi og økologisk omstilling lik EU, eller vil Norge prioritere noen aspekter av European Green Deal som er forenlig med sin egen visjon? Punkt 3. Dette byr på særskilte utfordringer, men også muligheter, som forrige foredragsholder var inn på. Både for industri, norsk forvaltning, men også EØS-avtalen. Og da kan vi se nærmere på formen og innhold. Når det gjelder formen, ja. Omfattende pakke, strategi som blir lagt frem. Tempo, det går fort, og det kommer til å gå fort. Og samtidig har vi ikke så mye tid igjen som IPCC og så den europeiske miljøbyrå gang på gang minner oss om. Så det krever koordinering i forvaltningen, også internt i bedriftene, for å holde seg oppdatert, ikke minst. Så de trenger kanskje litt støtte også. Og det gjelder både håndtering av European Green Deal i Norge, men også å sikre at den er forenlig med egne interesser. Og det har lagt merke til det forslaget dere har i rapporten om etablering av et European Green Deal Forum. Så jeg tror dette er et forslag som ligger på bordet, og blant annet at dette kunne brukes som et regelmessig forum hvor forvaltning, men også industri og organisasjoner kunne utveksle informasjon og synspunkter om sentrale forhandlingspunkter i European Green Deal. Kanskje kunne dette også knyttes til en litt mer nasjonal forum for å forhandle det med norsk visjon. Så da er det også viktig i den sammenheng om innholdet, fordi den er omfattende, denne pakken, og denne strategien, og kartlegge de viktigste sakene for Norge, og så jobbe med det. Det er noen instrumenter som vi er godt kjent med. Du nevnte retningslinjene for statsstøtte og hele statsstøtteregelverk. Dette er kjent verktøy. Man er vant til å bruke det, men de skal revideres. Og de skal revideres parallelt med andre forhandlinger.
Det er veldig krevende, og hvordan skal man sørge for konsistens, som er også et krav i traktatene, at man skal ha et konsistent regelverk, det er et stort spørsmål. Så det, der, det byr på noen utfordringer helt sikkert. Mulighetene det er at gjennom denne strategien vi får fellesregler for omstillingen. Og det betyr også fellesregler på det indre markedet, level playing field. Og det er et marked for Norge også, så å ha samme spilleregler er viktig. Det setter også EØS-avtalen under press. Ingen tvil, vi har sett gang på gang at mer integrert klima- og energipolitikk utfordrer EØS-avtalen. Og dere redegjør også for det i rapporten. Og vi har fortsatt noen forslag til revidering på agenda her på dagsordenen om energieffektivisering, skatt, energiskattlegging. Dette er akkurat i den farer utenfor, men likevel kan være relevant. Og EUs relevans blir sentral mekanisme her. Jeg kommenterer ikke mer på det, bare å si at man må ikke nå, jeg tror ikke vi er tjent til å ha en diskusjon om EØS-avtalen nå, om hvordan den kan passe, skal vi åpne revidering og så videre. Dere drøfter ulike alternativer til dagens modell i rapporten helt til slutt. Men jeg tror som eget forslag at EØS-avtalen trenger en stresstest, og det kan bare bekrefte at EØS-avtalen er egnet til alle disse nye forslagene, men det kan også hjelpe til å kartlegge alternativer innenfor EØS-avtalen eller som en videreføring av det. Så stresstest hadde vært kanskje nyttig. Fire og siste punkt, veien videre. Hvordan dere stiller spørsmål, hvordan arbeidet med utviklingen av gjennomføringen av norsk europapolitikk kan styrkes i lys av European Green Deal. Dette er det siste del av rapporten. European Green Deal er krevende, men nødvendig og byr på muligheter. Og da har jeg lyst til å ha en liten refleksjon om navnet European Green Deal. Den innhenter direkte inspirasjon fra New Green Deal, fra president Roosevelt, basert på Keynes sine ideer. Og på samme måte som Green Deal Marshall Plan ble utformet, ser vi i dag en tendens i retning av en mer intervensjonistisk tilnærming på klima- og energiområdet, og nytenkning på styringsmekanismer. Og det blir mitt siste punkt. Hvordan skal Norge forene sine tradisjoner, sitt regelverk og sin handlingsmåte med denne tilnærmingen, hvor det er litt mer fokus på styringsmekanismer? Det er også veldig litt mer fleksibilitet som er gitt til medlemsstatene i den strategien. Statsstøttereglene er et godt eksempel. Ja, litt strengere på de hovedprinsippene, men litt mer fleksibilitet. Så vi får se hvordan dette håndteres etterpå. Men i hvert fall er det en klar tendens til å ha mer styringsmekanismer, mer planer som skal legge frems nasjonal energi- og klimaplaner. Norge har allerede valgt en variant, og bare ta den klimadelen. Og dere skriver at European Green Deal representerer også en distinkt tilnærming til politisk styring. Jeg er enig, og det er samtidig at vi ser at det har vært en tendens fra før, men det er en forsterkning av den tendensen. Jeg tror vi kommer ikke unna mer overordnet styringsmekanismer for å åpne de ambisiøse målene. Særlig når det kommer så mange delmål som vi ser i den Fit for 55-pakken. For det er litt mer enn vi forventet på bygning, masse og så videre. Så hvordan skal dette tilpasses norsk tradisjon, lovtradisjon ikke minst, og jeg støtter det, det er et spørsmål. Så i konklusjon, ja, trenger jeg forberedelser. Kanskje en liten de-risking-strategi med kartlegging av hvor er våre interesser og hva skal vi prioritere. En stresstest for EØS-avtalen og en faktabasert diskusjon. Takk for meg.
kan dere komme og sette dere her. Jeg lurer på om jeg skal sitte her, men dere kan bare sette dere sånn. Det er vann der, hvis du... Og vann der, ja. Hvor skal jeg sitte? Du må velge. Kan sitte her. Ok, tusen takk for veldig gode innledd, både presentasjonen av rapporten og gode kommentarer. Det er sikkert mange spørsmål fra salen, og kanskje også det er noen spørsmål vi får fra de som har sett på digitalt. Men jeg har lyst til å begynne med noen spørsmål som dere kan velge litt å svare på, eller hvem som vil svare på hva. Når de gjennomgikk dette her nå, så var det er jo veldig teknisk dette her, og kan være komplisert og mange detaljer, og det er en stor omstilling, så jeg skal trekke det litt opp på liksom de store spørsmålene. For det er jo sånn, så hoveddilemma for Norge er jo at man ønsker å være et foregangsland, også på dette området, og man er det på mange måter. Samtidig så er vi i det dilemma da, at vår økonomi er basert på olje og gass. Og på en måte, hvordan skal vi løse dette? Det er også på en måte hovedutfordringen. Og jeg bare lurer på, er det sånn at EUs grønne skifte faktisk kan hjelpe oss her? Du nevnte jo litt at det kan gjøre det, men jeg lurer også på, og det er, da kommer vi jo litt inn i den liksom politiske, mer betente, kanskje Espen kan hjelpe oss litt her etter hvert, på akkurat det, men hvordan... Ja, altså er det sånn at de vil pushe frem den omstillingen, eller vil dette bli så politisk betent, så mange av disse direktivene som vil berøre så mange sektorer, at det vil heller sette oss tilbake? Det er liksom et sånt helt overordnet spørsmål, hva dere tror om det. Og så synes jeg det var interessant det du nevnte, Kjetil, at det er mange muligheter her også. Og da er det jo det med å komme, det at Norge skal påvirke. Og vi har mulighet til å påvirke, men da bare tidlig i prosessen. Og det toget går nå. Og da har det vært noe av kritikken til hvordan Norge har på en måte... kanskje vært litt sent på dette toget i mange sammenhenger tidligere når det gjelder EU-direktiver. Så hvordan ser du for deg at man skal klare nå å komme på dette toget så tidlig som mulig når det er såpass viktige store endringer? Og hvordan kan man bidra konstruktivt og ikke destruktivt i denne prosessen? Og så har jeg lyst til et siste spørsmål, fordi jeg jobber også da mest med EUs utenrikspolitikk og geopolitikk, for det er jo også en viktig dimensjon her. Dette grønne skiftet kan jo også få geopolitiske implikasjoner, og det kan også ha konsekvenser for norsk sikkerhetspolitikk. Hvordan er det dere tenker rundt det? Hvordan vil dette ses fra Russland, for eksempel, som er viktigste energileverandør til Europa? Er dette her liksom, jeg vet jo at dette er tanker man har gjort seg også i EU, men dette kan jo også få konsekvenser for Norge på den siden. Så det er noen av de første spørsmålene, og så mens dere svarer på det, jeg vet ikke hvem som har lyst til å begynne, kanskje du vil begynne, Kjetil, og så mens dere svarer, så kan dere tegne det fra salen, eller få spørsmål fra de som følger med på det som kommer inn digitalt. Takk for det. Det er jo store spørsmål, og noen av de er også veldig politiske. Så sånn fra embedsverkets side så får jeg veie mine ord på gullvekt, tror jeg. Og bare først, du sa det er jo teknisk, og da vår ambassadør i Brussel, Rolf Einar Fife, han pleier å si, det er ikke teknisk, det er praktisk, det er bare på et høyt detaljnivå. Så veldig mye, jo, men det er faktisk et poeng. Det er ikke technicalities i den betydningen, men det er faktisk av stor betydning. Det første spørsmålet ditt var jo, vil dette bringe på en måte Norge fremover, eller vil det heller låse og gjøre ting vanskeligere? Jeg er ikke noe i tvil om at det kommer til å bringe oss fremover. Og det er fordi vi er så bundet opp til det som skjer i Europa. Også fordi på en måte, det er jo et valg som har vært tatt. Altså gjennom EØS-avtalen, gjennom klimaavtalen, og selvfølgelig da denne deltakelsen i det indre markedet, så fremt ikke det blir på en måte radikalt omgjort, så vil de endringene som kommer der hjelpe Norge til å gjennomføre det grønne skiftet. Og det vil være på en måte i tråd med
med den retningen vi skal gå. Så vil det være enkeltslag om enkeltdirektiver eller enkeltsaker, helt åpenbart. Men at retningen er den veien, det er ikke noe i tvil om. Så spør du om dette med når er vår mulighet til påvirkning? Ja, det er helt riktig at den gjerne regnes som størst før på en måte forslaget er lagt frem. Deltakelse i ekspertgrupper og så videre, kontakt på politisk nivå med kommissærer og så videre. Det er det. Men det betyr jo ikke at på en måte, man er avskåret fra å kunne fremme norske interesser etter at forslagene også er lagt frem i den fasen vi er nå. Da. Det vil typisk være kontakt med EU-parlamentarikere eller grupper av parlamentarikere. Det kan være Norges deltakelse i dette som heter Green Growth Group, som er en uformell sammensetning av klimaambisiøse land i EU, som gjerne møtes i tilknytning til uformelle ministermøter. Så det finnes sånne plattformer, og så er det selvfølgelig det politiske elementet, altså den politiske dialogen. Da. Så det er den. Og hvordan bidrar konstruktivt og ikke destruktivt? Vel, altså der tror jeg igjen litt tilbake til det jeg sa om å binde ting sammen. Altså se en helhet i det. Fordi at hvis du får på en måte kamper på hver enkelt sak, så blir det mer krevende enn å se at totalt sett er dette en utvikling som tjener oss, som er i pakt med våre interesser. Og da vil det være noen ting som er krevende, og andre ting som er åpenbart i vår klare interesse. Og på en måte, skal man være både en relevant og interessant partner for EU i gjennomføringen av dette skiftet, så må man på en måte spille den rollen, tror jeg. At det man har vanskeligheter med, det må man ta som en del av et større. Og det siste punktet ditt, eller spørsmålet ditt, gjaldt jo geopolitiske implikasjoner, og det tror jeg er veldig riktig. Vi snakker jo veldig ofte om det grønne skiftet i form av konsekvenser her hjemme, naturlig nok, fordi det ligger nærmest, men fordi det står så høyt på EUs politiske dagsorden, og fordi det grunnleggende sett egentlig innebærer en endring av hele energisystemet, så vil det også få stor betydning for forholdet mellom EU og andre land og andre regioner. Ta et land som Algerie, som i all hovedsak har sin på en måte, energi rettet mot å betjene det europeiske markedet. Hva skjer når det skal fases ut og byttes ut med fornybar energi? Hva skjer, jeg tror det er 60% av på en måte, budsjettet som er finansiert av dette. Hva skjer når det faller bort eller smuldrer opp? Hvordan sikrer man stabilitet? Kan man bygge opp tilsvarende muligheter for eksport av fornybar energi til Europa, etc.? Eller hva skjer i oljemarkedet hvis du får da de landene som kan produsere billigst olje som Saudi-Arabia kan få økt sin andel, mens andre land som trenger en høyere pris for å break even, de blir presset ut. Det rykker ved balansen på mange måter, så det har definitivt geopolitiske konsekvenser også. Tusen takk, Katrin. Ja. Det som jeg tror jeg det kommer til å, litt som du sa, hjelpe til å synliggjøre noen punkter i norsk politikk, regelverkutforming og hver krise som den vi har akkurat hatt de siste årene, hjelper til å synliggjøre sine sterke sider. Og det blir det samme med European Green Deal, sette press på systemet. Og det betyr at Norge kan ha veldig store fordeler å utvikle videre kompetanse innenfor skipsfart og omstilling i offshore-næringen. Det går mye fortere enn det har vært de siste 20 årene, selv om man hadde kanskje teknologien på plass. Så dette er det pluss som gjør at dette er mulig politisk, og så gir tillit til investorene. Og det er ekstremt viktig for å kunne utvikle nye prosjekter. Vi ser det, så mulighetene, jeg er fra akademia, forskningsverden, de byr på store muligheter til å utvikle felles prosjekt, felles løsninger og utveksle ideer med våre europeiske partnere. Og vi blir bare bedre ut av det. Så det samarbeidet der kommer alle til gode.
det kan være noen utfordringer, og man skal passe på. Jeg tenker du nevnte taksonomi, men de diskusjonene som var rundt utforming av taksonomi, delegerte rettsakter og vannkraft, er et godt eksempel på at man skal passe på også at norske interesser, som ikke er de samme som alle europeiske land, også er ivaretatt, og finne sine nye allierte. Storbritannia nå forlatt EU, så man må finne seg en ny best friend på noen områder, og det Norge tror jeg kommer til å gjøre aktivt. Sikkerhetspolitikk, det er ikke mitt felt, men det, i hvert fall det ringer en bjell, det er hele diskusjonen om Energy Charter Treaty. Og da ser vi også at det pågår også diskusjoner som EU har tatt initiativ til, og som kommer til å påvirke andre utenfor EU. Så det er det eksempelet jeg tenker på, og det gjenspeiler også høyere klimaambisjoner gjennom og satsing på hydrogen, satsing på andre fornybare energisektorer. Tusen takk. Ole Jakob? Jeg tror også at EUs grønne giv kommer til å fungere som en sånn drahjelp-magnet på norsk politikk. Spørsmålet er vel den driveren, eller den på en måte påvirkningen som er da positivt fra et klimaperspektiv, den kan komme i konflikt med rett og slett spørsmålet om Norges tilknytning til EU og EØS-avtalens stilling i Norge. Så det kan godt hende at du ikke får noe klima-backlash, men at du får et EØS-backlash som et resultat av et klimapush. Jeg tror ikke måten den er innrettet på, Grønn Giv, at den som sådan skaper problemer for norsk klimapolitikk, det tror jeg ikke. Men jeg tror den kan skape problemer for europapolitikken. Mm. Som en konsekvens av de tingene man da må forholde seg til. Og så er jeg helt enig, Kjetil, at Grønn Giv gir masse muligheter for norsk næringsliv og for norske stat og forvaltning. Det er litt sånn arbeidsskade som akademiker at du velger å fremheve litt mer de problematiske sidene enn de positive sidene, så jeg er helt enig i det. Og det er bra at du peker på det. Det jeg synes er interessant og på en måte veldig, veldig fint av den refleksjonen som det later til at dere har i Utenriksdepartementet og forhåpentligvis i forvaltningen, er at dette med hva er det du har å bringe til bordet når du skal møte andre, hva er det som gir deg en adgangsbillett. De tingene som har gitt Norge en avgangsbillett, er ikke det som vil gi Norge en avgangsbillett i fremtiden. Da er spørsmålet, hva er det? Altså for eksempel internasjonalt, så er det i stor grad penger og omdømme. Vi har fortsatt penger, omdømme, det må forvaltes godt. Det kan godt hende at den kritikken som noen ganger som bobler opp mot Norge, ikke egentlig treffer fordi man har såpass gode relasjoner og går høyt på banen, også på klima, men også på utvikling og sånn. Men jeg tror det store bildet her er at, og jeg synes det var veldig bra det du sa, Catherine, med forholdet mellom altså, hvordan man ser på statlig styring. For det som er interessant med, synes jeg, klima, det er to ting. Det ene er at ja, du ser en sånn eksplisitt lederrolle. Staten setter noen mål og noen krav og regler. Det er det ene bildet av det. Men det andre, hvis vi ser på Parisavtalen, så er den basert på nærmest en motsatt logikk, hvor det ikke er noe krav annet enn at du skal melde inn dette ambisjonsnivået. Dette er planene. Sånn at Parisavtalen er basert på en sånn bottom-up-type tilnærming, hvor staters adferd håper man skal endre som et resultat mer av naming and shaming, enn at det er en regel som sier at du skal endre adferd. Pluss at man skal mobilisere privat sektor. Og min lesning av dette nå er at markedsaktører, de må tilpasse seg, og de har tilpasset seg kjempefort. Så spørsmålet er hvordan man tenker om forholdet mellom statlig styring og det å bruke og mobilisere private krefter
eller markedskrefter for å få til et grønt skifte. Og det tror jeg har påvirkning på hvordan man også tenker om diplomati. Fordi forholdet mellom stat og markedsaktører blir en annen. Og så, det er jo et eget seminar, og jeg håper du, Indre Øverland, som sitter bak der, som også var med å skrive rapporten, han har skrevet mye om geopolitikk og energitransisjonen. Men det er bare to sånne observasjoner. Det ene er jo at et grønt skifte vil jo på sikt innebære en slags sånn demokratisering av energikilder. At det er ikke slik at hvis man har olje og gass, så har man makt som man har i dag. Bare tenk Midtøsten og alt det det har innebært av problemer. Så det er det ene, men det er på lengre sikt. Og så er det en omstillingsrisiko, altså at når noen land går fra å ha mye makt basert på i stor grad olje og gass, til å ha mindre av det, eller det blir mindre viktig eller mindre verdifullt, så kan det skape ustabilitet. Og det tredje er Norges handlingsrom. Altså, Norges handlingsrom er jo alltid noe man søker å ha så stort som mulig og utvide. Det er ikke gitt at Norges handlingsrom blir så stort når det vi har som har vært viktig for andre, ikke lenger er så verdifullt. Og så tror jeg, bare som siste punkt der, man skal ikke overdrive klimaomstilling og geopolitikk. Det er andre driver som er viktigere i det bildet enn klima, men nå ser man at geopolitikken også spiller seg ut på klimafeltet. Mm. Veldig bra. Ja. Jeg synes også det er en veldig interessant diskusjon som vi må ta, den balansen med å ha en statlig styring, mens vi har markeder, og så er det energimarkedet som er basert på liberalisering. Og fortsatt mye av den energiomleggingen er også styret av industri selv nå, ja. og samarbeid med andre industrier i andre land. Så finne en ny balanse der for å nå målene, men samtidig ha en liberalisert marked, det er noe som diskuteres. Hva skal jeg spørre deg før jeg gir ordet til salen? Når du sa det med at du ikke tror at grønt skifte vil på en måte virke negativt på norsk klimapolitikk, så er jeg enig med deg i det når det gjelder norsk klimapolitikk i stort, men så er det jo det dilemma da, at den omstillingen om grønt skifte fører til nasjonalt som man må gjøre. Så spørsmålet er, en ting er liksom våre klimaambisjoner der ute og støtte Parisavtalen, men klarer vi hjemme å få til det grønne skiftet, gitt at vi har den økonomien er basert på olje og gass? Det er jo det som er liksom det store, og mange industrier, det vil jo være politisk betent, og jeg vil veldig gjerne at Espen skal si noe om dette etterpå, hvordan regjeringen kommer til å tenke om det. For det er jo det er utfordringer der. Det kommer til å være utfordringer i europapolitikken. Det kommer til å ha utfordringer. EØS-avtalen kommer til å bli en stresstest, absolutt. Ja, ja. Mm. Og da er spørsmålet, hva blir konsekvensene? For det er det vi kommer til å se, ikke bare i Norge, men også veldig mange land, er jo at du kan få nye sosiale opprør. Ikke sant? Selv om man har disse pakkene som skal på en måte gjøre dette grønne skiftet så sosialt rettferdig og bærekraftig som mulig, så er det likevel, det er jo kanskje den store dilemmaen fremover, da. Ja. Men det er vanskelig å svare. Ja, la meg si det sånn. Det er et godt spørsmål. Ja. Ja. Jeg kan ta det som en kommentar, bare. Ja, nei, men bare veldig sånn. Hvis det i EUs grønne giv i Fit for 55-pakken nå lå, la oss si, forslag om slutt, altså tenk tilfelle, sluttdato for norsk olje- og gassproduksjon. Da hadde det vært ramaskrik. Mm. Det ligger jo ikke eksplisitt, men nei, man kan jo tenke seg at det er måten at det blir vanskelig å få til. Og det kan godt hende at jeg tenker stort sett av en eller annen merkelig grunn at ting kommer til å liksom gå fint. Så det kan hende at det er ønsketenkning, at jeg tror at, ikke sant, du så nå under valgkampen, alle partier snakker med noen få unntak om klima på en annen måte enn det de gjorde før. Det er en diskusjon om utfasing olje og gass. Jeg snakker om liksom sekvensering, hvor raskt og på hvilken måte. Det betyr, tror jeg, da, at alle er enige om at klima må være veldig høyt oppe på den politiske dagsordenen i Norge. Og så vet man at man står overfor en krevende omstilling. Det tyder på at alle ser, ok, det er den veien vi skal gå,
Og så kan man være litt uenig om liksom, hvilke knapper man skal trykke på. Men innenfor den rammen så staker jo i og for seg Grønn GIV ut en retning som går den veien. Hvis den hadde gått en annen vei, så hadde det vært et veldig mye større problem. Så spørsmålet der, men dette vil avhenge av hvordan mange av disse nye revideringsforslagene ser ut, og hvordan det vil slå ut for industri, for ulike grupper i Norge. Følger tallisten. Nei, Jørn, du var først. Takk for at... Ikke? Du skal holde den. Ja, beklager. Takk for at dere setter dette på dagsorden. Og det jeg bare tenkte å si var at jeg tror dere har helt rett i at det kommer til å bli mye debatt i Norge om ja eller nei til enkelttiltak. Det er dessverre sånn ofte norsk Europa-debatt ender. Så den diskusjonen som dere tar initiativ til, og som jeg håper vi får, bør fokusere på når du snakker om EUs grønne giv, at det er mindre på at det er EUs, og mer på at det er den grønne given, og at det er rett og slett dette er en måte å nå klimamålene på, som på en måte må løftes frem, heller enn om på en måte den er for eller imot EØS, som vi helt sikkert får, men at vi trenger stemmer i den debatten som også kan da holde fast ved at dette er en måte å nå det målet vi har forpliktet oss til for liksom å redde fremtiden til barna, for å på en måte bruke kommende statsministers analogi, og barnebarna riktig nok, men noen av oss er ikke så gamle, for å unngå at det kun blir snakk om vi er for eller mot innlemmelse av det og det direktivet, og man sier at liksom, ja, vi er enige i målet, men vi gjør ikke på den måten, vi vil ikke ha det. Vi kommer helt sikkert få det også, men hold fast ved liksom den på en måte, hovedessensen. Og det er at vi skal nå klimamålene, mens folk skal ha jobb når vi når dem. Takk. Ja. Jeg heter da Indre Arvland og jobber her på NUPI. Jeg tenkte det skulle komme en kommentar, ikke en spørsmål. EU har på mange måter vært drøvtyggeren i global politikk i mange tiår. Så hvis man tenker på EU som en ku, så er den på en måte stor og tung og har pene øyne, men er ikke veldig farlig og aggressiv sammenlignet med noen andre dyr. Men det EU er kjent for å ha er jo regulatorisk makt, og for å ha prøvd i flere runder tidligere, prøvd av og til vellykket, av og til uten stor suksess, og bruke regulatorisk makt til å sakte på en måte spre sin innflytelse i verden. Da. Og det jeg tenker at Grønn GIV gjør, er å, at dette det går, det er det samme moduset, men det er en man trapper det opp og akselererer det, sånn at det kommer på et helt annet nivå, og effekten blir en annen. Og noen av de viktigste elementene i Grønn GIV, som er denne, som Kjetil kalte det veldig presist, grensejusteringsmekanismen, ikke bruke ordet skatt lenger, og taksonomien, altså disse store ryggradselementene, innebærer at EU tar sin regulatoriske makt og konfronterer verden med den. Det er mer konfronterende, og det innebærer ikke bare et skifte for EUs regulatoriske makt, men også et skifte i global klimapolitikk. I at man, hvor man alltid har vært veldig myk og liksom prøvd å få konsensus i COP, under UNFCCC og så videre, så her er det litt mer hardt mot hardt. Og da, det som nesten helt sikkert vil skje, er at noen andre store land vil være uenige, og det vil være uenigheter. Og da vil spørsmålet for Norge være, hvilken side er vi på? Er vi på EUs side, eller er vi på Kina og Saudi-Arabias side, eller Australia og USAs side, eller hvem det måtte være? Og det tror jeg kan bli et ganske utfordrende og ny kontekst for Norge å navigere. Kanskje blir enklere, for det er kanskje ikke så vanskelig å velge side, akkurat sånn som du skisserte det der. Jeg vet ikke. Ja, du skal...
Anders Bjørtnes energi og klima. Jeg har et konkret spørsmål, og så har jeg noe dere vil gjerne at dere vil kommentere litt nærmere. Og det konkrete spørsmålet er, har dere kommet over noe i dette arbeidet som dere umiddelbart ser at kommer til å touche borti behov for å bruke grunnlovens 3/4 flertallsparagraf? Altså, er det noe EØS-suverenitetsavståelse i noe av dette dere har kommet over, som dere kan se at, ja, her tror vi at det blir nødvendig å bruke den krevende paragrafen? Det er spørsmålet. Og det andre er, om dere kan reflektere litt rundt gassens rolle her. Altså, nå er gassprisen er roten til alt ondt i Europa nå. Den driver strømprisen i været. Den gjør at folk kommer til å fryse hvis det ikke skjer noe dramatisk i løpet av noen få uker. Norge tjener 5 ganger så mye på den nå i august i år som vi gjorde i fjor. Og Russland jeg har forsøkt å saumfare internasjonale medier det siste for å se, er det noen som henger bjella på katten ordentlig? Og spør, er dette noe Putin nå gjør for å stressteste Europas evne til grønn omstilling? Jeg har ikke noen svar på det, men det hadde vært interessant å høre hva dere syns om dette, og det spørsmålet der, ikke sant? Hvilke side er du på, kan jo fort bli satt på spissen når det handler akkurat om gass. Fordi at vi har så sterke økonomiske interesser i at gassen får en tung rolle videre, og alt snakk om blå hydrogen er jo egentlig bare... Altså, det kan hende at det blir et nisjeprodukt, men i den store sammenhengen så er ikke det som driver hverken volum eller priser, da. Det er helt andre ting. Så, vær så god. Tusen takk. Jeg lurer på om jeg skal gi ordet først til deg, Katrin, for dette grunnlovs følte jeg på en måte var til deg, og så kan dere andre... Ja, man må bruke kanskje litt mer tid for å svare på spørsmålet, men umiddelbart spørsmål vil si jeg... Basert på det vi har sett, fordi vi må ha konkret utgangspunkt i Fit for 55, nei. Fordi det tar utgangspunkt til eksisterende rettsakter. Det berører ikke andre store forslag til nye organer. Altså dette bygger på eksisterende regelverk. Vi skal revidere det i lys av nye mål. Det som kan være litt mer utfordrende, det er den... hvordan vi skal bygge videre klimaavtalen, klimasamarbeid mellom Norge og EU gjennom EØS-avtalen. Vi har brukt det så langt protokoll 31 for ikke kvotepliktige sektorer, mens kvotesystemet den er allerede inn i EØS-avtalen vedlegg 20. Men hvis i lys av European Green Deal vi har større ambisjoner, og vi får se de nye forslagene som kommer etter hvert, det kan være noen spørsmål om hvordan dette er tilrettelagt. Men basert på det jeg ser i dag som forslag, jeg vil si nei. Men la meg tenke videre på det. Kjøtt. Nei, altså, jeg har ikke noe enkelt å legge til deg. Det er jo en vurdering nå som pågår i alle departementene på EØS-relevans. Så jeg er enig at i all hovedsak er det dette ting som bygger på noe. Unntaket er CBAM, som er et helt nytt forslag. Og det får vi jo se, men det er på en måte ikke i den kategorien likevel. Så ja. Vi fant ikke noe. Nei, det var veldig kort og greit svar. Ja. Det var, ja. Når det gjelder det med gasspriser, så er jo det... Altså, hvorvidt Putin prøver å stressteste EU, det... Vi vet jo, det er det som er vanskelig med politikk, at du vet ikke, det er vanskelig å si noe om intensjoner. Men det er klart, det man står overfor nå setter jo veldig fokus på gassens rolle, avhengigheten av Russland. Det har vært noen spekulasjoner om hvordan dette er koblet til Nord Stream 2 og alt dette. Så det er klart, også for Norge, så vil jeg tenke at det, altså, ok, man tjener veldig mye mer, men det bidrar til, tror jeg, en annen oppfatning av hva gass er og skal være i fremtiden på det europeiske kontinentet. Espen, hadde... Ja. Først sier jeg at jeg synes det er kjempebra seminar, og det er veldig, veldig mye klokt som ble sagt, og det kommer til å sette dagsorden for politikken gjennom hele 20-årene. Det er bare ikke, alle vet ikke enda, men det er helt sikkert at det skjer, for dette blir så inngripende.
og etter min mening i all hovedsak på en positiv måte. Jeg tror at svaret på alle store spørsmål at det vil være bra for oss, fordi det peker retning på det markedet vi skal til, altså det fremtidige markedet vi skal eksportere til, ikke sant? Verden skal gjennom en energitransisjon. Det skjer med eller uten EU, men EU driver den raskere fram, og den skal gå fra fossil til fornybar. Men da ser vi også at da dukker det opp muligheter i liksom fra Morrow i sør til Freyr i nord på batterifabrikker. Hvorfor det? Jo, fordi biler, båter og fly skal gå på batteri i stedet for bensin og diesel, og følgelig skal noe ned og noe opp. Og sånn kan du gå på sektor for sektor. Så det at du tydeliggjør hvor raskt man skal fram og hvor man skal, det gjør det egentlig mye lettere å være norsk industri. Da. Altså det skaper en... At du vet mer om fremtiden enn du ellers ville visst. Og det tror jeg liksom blir hovedkonklusjonen for de fleste, at det er en god ting. Og derfor gjelder det å holde dette... liksom litt sånn makronivå. Dette er bra i sum. Og så må man ta de diskusjonene som kommer hver for seg, men det er bra i sum å huske på det. Og jeg tror også at det vil hjelpe de av oss som tross alt er et stort flertall, som mener at energitransisjonen må først og fremst skje på brukssiden. Altså du må endre bruken slik at du kan produsere mat og ting og reise og ha industri og ha bygge og anlegg, og alle sektorer blir fossilfrie, og i tråd med at du lykkes med det, så vil også etterspørselen gå ned. Men det vi jo ser akkurat nå er at hvis du bare skruer av tilbudet, så får du veldig negative konsekvenser. Så det at du kan skrive Norge, energinasjonen Norge bredt definert, altså både den fornybare teknologibiten og den tradisjonelle fossile inn i en fortelling om endring, det tror jeg egentlig er akkurat det vi trenger. Det gjør egentlig våre diskusjoner mye enklere, og snarere enn mye vanskeligere. Så sånn sett er det en gavepakke. Og det andre som Katrin ikke minst sa veldig bra, det vi også ser i Green Deal er at det bekrefter trenden mot mer intervensjonisme, mot mer stat, mot mer vilje å sette retning i næringslivet. Og det drives fram i hele Vesten nå av to faktorer. Klima nummer én og Kina nummer to. Men de samvirker fordi begge deler gjør at både USA, Europa og andre vestlige land nå skjønner at du må tilbake til en tydeligere retningsgivende næringspolitikk. Og det passer det nye flertallet i Norge veldig godt, for det var det vi også ønsket. Ikke sant? Akkurat den trenden er en trend som det er bred enighet om på, liksom, i norsk sentrum venstre, og som er et brudd med den mer markedsliberale filosofien som har dominert frem til nå også i Norge, men som på en måte har tapt terreng i EU, blant annet gjennom Green Deal, og med at USA fikk Biden i stedet, som jo går tungt inn i bygg infrastruktur og egentlig har en inspirasjon rett fra Roosevelts opprinnelige Green Deal i forhold til den gjenbyggingen man skal drive med i USA. Så jeg tror at liksom det store svaret er at dette er veldig bra for oss, og det gjør det mye lettere, ikke bare å drive klimapolitikk, men også drive nyindustrialisering og forme Norge for en fornybar og sirkulær fremtid. Det hjelper oss. Og så tror jeg det også er sant at det blir mange interessante diskusjoner på veien dit etter hvert, fordi jeg tror veldig mange, også de som i utgangspunktet er positive, ikke har tatt inn over seg hvor fort det går. Og jeg tror veldig mange, ikke sant, når EU da velger å legge frem Fit for 55 i juli, er det fordi at de jobber jo, de skal ha ferie i august. Men i Norge er jo alle på ferie, så jeg var en av de få politikerne som brydde meg og leste hva som skjedde. Jeg merket at veldig mange, og det står ikke om de som er negative, men folk var overrasket over at alt dette kom, sier hjelpe meg, og i norsk industri, og hvordan skal det gå? Men sannheten er at dette er også knallbra for oss. Altså, det gjør jo konkurransesituasjonen vår radikalt mye bedre, hvis vi går med på noe som går i retning av at du setter en pris på utslipp i land som er unnasluntere, og så må man selvfølgelig ta de konsekvensene som da kommer av det. Så dette kommer til å skje, og jeg tror at det er bare viktig at man får mer bevissthet om kraft og retning på det som nå skjer i Europa, og som jo er backet opp av USA, selv om USA velger andre grep, altså mindre kvotebasert, litt andre, mer direkte forbud, for eksempel, altså sånne ting, så er det jo, går det jo samme retning, at man skal altså styre økonomien mye raskere bort fra en utslippsdrivende økonomi, og det kommer til å få, det begynner å få ekko også langt inn i rike asiatiske land, så dette blir den nye normen. Og Glasgow er nå 39 dager unna, og det kommer vi til å høre mye mer om det. Den begynner da et R-notat etter at den nye regjeringen har tiltrådt.
Ja, det er veldig bra. Tusen takk. Dette var et veldig fint avslutningsinnlegg, egentlig, fordi at vi er veldig spent på nyregjeringen og hvordan nyregjeringen vil forholde seg til dette grønne skiftet. Det kommer til å bli en viktig sak helt sikkert fremover lenge, men også hovedsak sikkert i forhandlingene nå, regjeringsforhandlinger, vil jeg tro. Så jeg tror vi avslutter der. Tusen takk til alle dere. Veldig, veldig bra til alle som har stilt spørsmål og kommet med kommentarer. Så tusen takk. Bladunette. Okay.